Det er noe av det vakreste som finnes. Ja, norsk sjømat, vet du. Arvesølvet vårt. Ja, kystens gull. Kystens gull. Ja. Og du begynner med? Kongekrabbe først. Mm, og hvordan gjør man det? Når de er rå, ja. Så er det fordel å bruke saks. Ja. Når de er kokt, ja. Så er det fordel å bruke kniv. Ja. Det har noe med at du splinter opp skjellet litt. Da. Ja. Inne der så ser du at det løsner kjøttet fra beinet her inne. Og det forhindrer at jeg får skade på det. Ja. Og ser du her? Ja, se der du. Helt perfekt. Hva skal du... Den her skal jeg lett pannesteke. Ok. Som et lite supplement til da, denne havets gull. Åh, oh, nam, nam. Kan du gjøre klar blåskjellene, Sara? Mm. Ja. De er jo bak der. Og den skal bare dampes opp. På høy varme. Ja, det var høy varme, ja. Ja. Sånn, ja. Sånn. Ja. Trikset her er å finne ut er akkurat når skjellene slipper. Skjønner. Oppi det slaget, ja. Altså, åh, det her det er gull, altså. Ja, kraften. Nede i skålet der. Gull. Det er gull. Mm. Men det oppe er diamantene. Ja, god blåskjellkraft er jo essensen av delikat havsmak. Det er altså så konsentrert og deilig og godt. Men det bør også brukes liksom varsomt, fordi det kan bli ganske salt, men... Det vet jo. Ja, har du litt av reke til meg også, kanskje? Ja, ja. Ja, kom igjen. Ops, oi. Hva gjør jeg med huet? Bare gi til Truls, du. Ok, Truls. Innetil. Nå skal jeg ta oss og begynne med den fisken, jeg. Ah, godeste herr Pigvar. Det var Pigvar. Ja. Det vi må gjøre først er å skjære av skjære hodet. Ok. Og ja, rett oppi. Ja, og det neste da? Jeg snitter opp et snitt i haleparten, mm-hmm. Så at jeg får tak i fisken, og så går jeg liksom forsiktig opp. Det ligger sånn fettrand her, sånn. Ja. Så drar jeg den forsiktig gjennom, sånn, så jeg får opp kjøttleppa. Ja. Så er det sånn, da følger du bare det her sånn. Elegant. Og så ser du at du åpner fisken på en veldig enkel, delikat måte. Ja. Sikkert det ganske greit ut, da? Jo. Det fettet der, det er skikkelig nydelig sprøstekt. Ja. Og så bare få lagt opp. Biten her, og den siste biten der. Vær så god. Da skal du vise meg hvordan man lager risotto, Jonathan. Bare følg med nå. Jeg følger med. Okay. Smør, vet du, er jo ekstremt viktig i matlaging. Ja. Det gir en sånn fin dybde. Og nå er det noen trinn som vi må tenke på her, og det ene trinnet er først og fremst å få gryta til å ikke være for varm. Hvordan måler du ris? Dette er én porsjon. Aha. Og da lager vi fire. Stemmer. Så lager jeg litt ekstra. Ekstra? Kan det hende at du har lyst til å smake også? Oh, ja, takk. Og så tar jeg opp i, ganske som myndigbart, tar jeg opp i en god klunk med tangsalt. Ja, hva er grunnen til det? Tangsaltet gir en sånn fantastisk umami. Umami? Ja. Jeg liker å få frest risen litt først, og så liker jeg å ha opp i løken etterpå. Hvorfor det? Jeg liker ikke at løken blir for farge. Ikke det? Så jeg vil heller ha en råsmak av løk. Ja. Så derfor gjør jeg det. Du, Jonathan, nå tror jeg det gikk litt fort der, for du vil ikke ha råsmak av løk på risottoen din. Det er jo ikke noe godt. Det du kanskje mente, og det tror jeg det er, altså du skal frese risen først, sånn at den blir preparert og blir ganske sånn hvit i overflaten, for da er den da preparert for å suge mye væske uten å sprekke opp, og da er et poeng at løken kommer i litt etter hvert, ellers så blir den veldig lett brun, og det ønsker vi ikke, det er vi enig om. Så var det det glasset. Så her har jeg egentlig bare noe vin som jeg har hatt stående, som ikke har vært... drikkende så koser seg med. Aha. En god plunk. Ja. Da kommer trikset med risotto. Aldri tørr. Altså, den skal ikke koke seg tørr. Nei. Når vinen liksom, nå får liksom, kokt seg litt ut, så skal vi hele tiden spe på med litt kraft. Kyllingkraft. Hvordan tror du Jonathan har det på kjøkkenet, Maj-Britt? Jeg tror han må kose seg, faktisk. Jeg tror han blir så stresset. Nei. Jeg tror han er redd for at vi ikke skal synes det er godt. Han har alt for god selvtillit til å tro at vi skal komme dit og rynke på nesa, og det skjer ikke heller. Her putrer det ferdig, Jonathan. Så det vi gjør nå, det er at vi bare heller den ut i panna her. I panna, du? Så skal dette her få lov å bare avkjøle seg. Ja, dette er en smart måte å tilberede risotto på når du skal være gjest i eget selskap, for det tar 20 minutter minimum når du da laver risotto, og det har man liksom ikke tid til å gjøre når du har gjestene på bordet. Så på restaurant så gjør man det på den måten. Du forkoker risottoen, sprer den utover, så stopper kokingen. Og så tar du opp igjen da med ny varm kraft, og så bare koker du den ferdig. Men det som også er et poeng når du sprer den utover, husk å dekke på plass så den ikke tørker ut. Så i kveld, så bare varmer jeg opp litt kraft, og så setter vi det i gang. Nå skal vi faktisk
kjøre hovedrett. Og da har vi jo allerede begynt litt på risottoene, så dette skal egentlig gå rimelig kjapt. Så bra. Siste smak. Vel, det var så godt, ja. En god skje. Ikke to. To gode skjer. Ja. Det fortjener jeg. Ser ikke digg ut, eller? Kjempedigg. Kjører du på litt kamskjell, da? Det fortjener den. Ja, den fortjener vel mer enn det. Hva mer? Da skal vi opp i fisken, blåskjellene og rekene. Og her er det bare å... Ja. Deilig. Bare del ut. Bare. Åh, det ser jo så godt ut. Ja. Sekrette. Åh, dette ser skikkelig godt ut, altså. Ja, ja. Så har jeg en liten sånn estragon... en litt sånn estragonolje. Som bare for å få litt annen smak. Ja. Sånn. Og så kjører vi på murter. Kjør på. Der kjører jeg på de karsene først. Bare dryss i vei. Litt sånn deilig kars, bare... Åh, jeg blir glad, altså. Men helt ærlig, ser det bra ut, eller? Kjempebra. Det er hyggelig å gjøre. Og så kjører vi på litt oxalis, litt rødt, bare for å flørte litt med fisken. Med fisken? Ja. Ja. Og så har vi da til slutt litt dill. Ja, dill må til. Du, da tenker jeg at vi serverer mens det er varmt, altså. En god plan. Voilà. Det ser helt syk ut. Virkelig. Takk skal du ha. Dette er jo generøst, overdådig og veldig, veldig innbydende. Hvis jeg skulle pirket på noe, altså hvis jeg skulle løst det, så ville jeg tatt kamskjellene, rekene og blåskjellene og vendt inn sammen i risottoen, så de blir mer inkomparert som en del av retten. Da blir det også dekket med den gode kraften som ligger der sånn, og så har jeg lagt fisken på toppen. Men utover det, det er jo bare å sette i gang. Nam, nam. Vi kjører på her med hovedretten. Nei, men slutt da. Oi, oi, oi. Og hovedretten er altså kystens gull og det beste Jonathan vet om.